familie, det, det er jo alle de en har nærmet seg. En familie for meg er det jo da mann og barn og nå barnebarn. Og hvis man sier et sånn familietre, da, så er det noen på toppen, og så kommer barna under, og så barna under igjen, og sånne ting. Og så blir det en stor familie etter hvert. Det er det samholdet da med barna og med opphavet sitt. Det er der vi finner da, dette med familien. Det blir ikke noen familie hvis ikke det er noen barn til. En familie er en gruppe mennesker i forskjellige aldre som mer eller mindre tilfeldig er blitt ristet sammen på grunn av inngåtte ekteskap. Og da må man jo ta det man får og gjøre det beste ut av det. Og det har vi forsøkt her da. Familien betyr jo det veldig mye, at vi har noen å snakke med. Og det betyr veldig mye. Familien min betyr alt for meg. Sånn, hadde jeg ikke hatt familie, så hadde det vært veldig trist. Ja, familien betyr vel en trygghet, et fellesskap. At man har det hyggelig sammen, og man reiser på turer. Og det er veldig fint å ha en familie, for da har man hvertfall noen å snakke med. Og noen å komme hjem til, og kose med. Familie betyr å ha en tilhørighet, og ha noe å komme hjem til. Og ha noe man kommer fra. Det er de du tilbringer mesteparten av livet med. Ja, vi kommer hit i 58. Vi bor tre hus på rekke og rad. En stripe med mange hus ved siden av hverandre, det er vi. Det er også alt sammen sånn. Bortest bor Kirsti og Dag. Og videre er det Per og Hege og Andreas og Emilie. Så bor farfar. Mamma og pappa og Anastina og meg. Og Presti og Pippin. Vi har god plass mellom hverandre. Vi har vårt eget. Men likevel så har vi liksom nærheten til hverandre. Ja, det er veldig fint å bo tett i tett. Da kan man se etter hverandre og følge hvis det er noen som er dårlig eller ikke er hjemme eller sånn, så kan man følge opp og passe på hverandre. Terskelen er veldig lav for å komme på besøk. Nei, da går vi jo bare rett inn. Eller så tar vi den på kollegen og hører om det er noen som vil ha noe. Komme til kaffe eller spise middag, eller så treffes vi ute. Selv om man bare skal gå og tømme søpla, så går man ofte og sier hei. Selv om man ikke har noe å si. Og det er fint. Man er alltid velkommen, da. Vi møtes jo stort sett til alle bursdager og en del bryllupsdager. Og andre juledag så bruker vi å ha familiefrokost, hvor vi bytter på å ha det litt forskjellig hos hverandre. Jeg har hatt en juleselskap på min bursdag. Bursdagen har jo kommet sammen samme dag hvert år. Så får man veldig masse gaver på julaften. Eller på bursdagen sin. Ja, da, vi liker å feire litt. Og
det er en unnskyldning til å samle seg og gjøre noe, da. For eksempel åpning av en liten redskapsbud. Jonsbråten slekta har jo nesa si, da, men... Ja, vi vil kanskje si at vi er omgjengelige. Så vi er... vi er ikke noen kranglefanter direkte. Familien vår er veldig inkluderende. Og man blir tatt imot uansett hvem man er. At vi alltid er sammen. Det som er oss, på en måte. Vi støtter hverandre. Og det er klart, hvis noe skulle skje, så blir jo alle involvert, på godt og vondt. Vår familieidentitet er vel samhold? Selv om vi er fetter og kusine, så er vi søsken. Siden vi vokser så tett, så blir vi mer integrert. Dela på familien. Nei, det er vel ikke noe som er direkte dårlig, men det er klart det er mange mennesker som skal tilpasse seg hverandre, og det er jo veldig mange meninger som kanskje ikke bestandig går så godt ihopes. Det får vi nå bære opp over med det, og prøve heller å ta opp ting hvis det er noe som man ikke er enig i, eller vil diskutere, da. Det er klart at når en familie bor så tett, så er det alltid noen konflikter. Det er jo ikke alltid man liksom har kanskje ønsket å ha alle så tett innpå seg hele tiden. Det kan begynne å brenne fort. Men vi bor så nærme hverandre, så hvis et hus tar fyr, så tar det andre fyr. Ja, man håper ikke at noen av husene tar fyr. Ha familien rundt seg, det er at du vet at det alltid er noen der. Det viktigste er at man ikke føler seg alene, og at man har noen stadig vekk man kan dra på shopping med, og passe barn og prate med. Og det er det gode samholdet vi har, og særlig nå etter at mor ble borte. Jeg prøver stadig å ta meg i at jeg håper å snakke til den tomme stolen. Så det er jo en ny livssituasjon for oss alle her. Og hun er dypt savnet. Det er ensomt likevel. Selv om jeg har... rundt her, så er det ensomt. Nei, familien er vel sannsynligvis for oss like viktig i dag som den var før. Fordi at man trenger å ha et fellesskap, man trenger noen å rundt seg, og trenger noen som man kjenner godt. Musikk
skal vi si nå? Skal jeg snart ut på klippegresset her? Som en del av dugnaden. Jeg har blitt pensjonist, så må man jo trå til litt. Jeg skal vel svigerfar i din tur i butikken, så da får vi kjøre en tur i butikken, ja. Så da, sånn går nå dagene, som vi sier.